President, Drammens Tidende skrev i fjor om en lokal jente som i løpet av kort tid hadde vært lagt inn på psykiatrisk avdeling 17 ganger. Når hun ble skrevet ut, så utførte hun blant annet vold mot politiet, hun startet skogbrann, hun hadde flere selvmordsforsøk, og hun var utagerende mot andre. Verken hun selv, familie, forsvarer eller politi mener at hun hører hjemme i fengsel, for det hjelper ikke denne jenta. Likevel så hadde hun i fjor høst vært varetektsfengslet i flere måneder. Ingen ville ha ansvar for henne. Vestre Viken skrev henne ut, familie og politi kjørte henne tilbake. For syk, kanskje farlig, til å være ute. For frisk eller feil, til å være innlagt på Blakstad. Verken helsevesen, justissektor eller kommunen ville ha ansvaret for jenta. Og vi vet at det finnes både hjemler og muligheter i lovverket som ikke blir brukt, og vi vet at det er mye å gå på for å få bedre samarbeid og en tydeligere ansvarsfordeling. President, vi skulle helst hatt flertall for endringer i psykisk helsevernloven, paragraf 5-3. Jeg håper i det minste at vi får flertall for å utrede ansvarsfordelingen mellom justissektoren, helsesektoren og kommunesektoren i saker med en kombinasjon av kriminalitet og behov for psykisk helsehjelp. Det er ingen tvil om at det trengs. Vi har sett alvorlige saker som er eksempler på det tidligere, men det finnes også lokale saker fra rundt omkring som vi ser kommer både støtt og stadig, der ingen har lyst til å ta ansvar for noen som de ikke vet om hører hjemme i justis eller helse, eller om kommunen kunne hjulpet dem. Takk.